Kort og godt presenteres av Frosta Bobil og Karavan, din spesialist på campingvogner og bobiler. Du finner oss på Frosta og Røros. Selbu Sparebank, lokalbanken med kontorer i Selbu, Tydal, Stjørdal, Malvik og Trondheim. Rørosetta, skreddersydde kjøkkenetta litt utover det vanlige. Og Selbu Byggtre, din leverandør av Selbyhytta, Selbugarasjen og bygningselementer. Velkommen til Kort og godt høstedition. I dag står vi utenfor Hell stasjon. Vi skal helt til Røros. Først starter vi opp i lykkelandet Selbu, så til Tydalen, så avslutter vi Røros. Og Lars-Erik. Høst, det er høsting. Det er ting begynner å bli ferdig. Det er klart til å tas inn, puttes i gryta og kjela. Så dette blir fantastisk bra. Det. Du, vi har med en fantastisk artig fyr som er kjent fra TV i gamle dager. Jens Einar! Ja, jeg skal være med. Jeg skal være med på denne turen og ja, oppsøke folk som har noe artig å fortelle. Historier langs veien. Det er mitt krydder til kort og godt. Men skal du lure noen, eller? Ja, det kan godt hende, jo. Håpløst, vet du. Men med det så sier vi, følg med oss. Da, folkens, er vi på vei fra Hell og Rus 705 til Selbu. Lasse, Selbu. Selbu finnes det egentlig alt. Oh. Selbu Votta, Selbu Sjø, Selbu Blå, Selbu Rose, alt i Selbu, vil jeg si. Det er det komplette land på mange måter, lykkelandet i Selbu. Vi skal lage kul mat. I Selbusjøen finnes jeg gjedde. Og det kan vi spise ofte, men det skal vi lage av. Jeg ser bare, når jeg ser bilder av gjedda, så er det sånn svenske sportsfiskere med 1 million sluka oppi kapsen som har det. Så her blir første gangen jeg egentlig ser gjedde, altså. Ja, jeg har ikke noe forhold til gjeddefiske, men jeg gleder meg til å spise det på en gang. Har du laget det før, da? Ja, men det er mange år siden. Det er utrolig godt, altså. Så synd vi ikke spiser mer, da. Det er jo litt sånn råvare som er litt sånn... Vi er ikke sånn kjempeglade for at den er her, men når den først er, så må vi jo på en måte benytte oss av den, for det er jo ikke naturlig at den er oppe her, da. Nei, for at den er vel satt ut, eller ikke? Ja, det er vel noe sånt, ja. Jeg det er jo litt sånn luguber virksomhet, dere. Ja, ja. Det er tungt belastet gjeddemiljøet i Selbu, ja. Vi et av det. Ja, absolutt. Ja, velkommen til Selbu og hit til Selbusjøen Hotel og Gjestegård. Det var på tide, altså. Det var det, altså. Og tusen hjertelig takk. Her har vi gledet oss lenge til. Hvor fint. Og så når vi plasserer oss nå, så går vi rett i vindkjelleren. Det synes jeg er sånn, sånn stilig godt gjort av en nordtrønder, liksom å gå på vindkjeller. Det er det beste som har skjedd meg på i dag. Jeg føler jo helt at jeg føler meg veldig hjemme her. Men hvem gjør ikke det hvis du er glad i vin? Du, litt sånn historie om Selbu og han, Fredrik Birk. Ja. Han har vi hørt til og med helt tilbake om i det tidligere Nord-Trøndelag. Ja, ikke sant? Hvem var det for? Han Birk, vet du. Han var Fredrik Birk. Han var litt av en type. Han var trondheimer. Det vil si han innflytter til Trondheim. Han kom fra Gudbrandsdalen egentlig. Men nok om det. Han kom til Trondheim, og så gikk en handelslærer si i en svær virksomhet i Trondheim. Og der registrerte han at fra Selbu kom det veldig mye varer. Som de bytta til seg byvarer, bare som de kalte det. Sånn? Og fordi i Selbu så var det svær produksjon med trelast og landmannsprodukter, kvernstein og alt mulig rart. Så han der selbyggen tok med seg inn til byen og bytta det seg byvarer bare. Og dere registrerte en Birk over lang tid. Så tenkte han at når han var ferdig med sin utdannelse, så skulle han se på Selbu som muligheter for å gjøre noe. Og så gjorde han det. Dro til Selbu, rekognoserte, fikk bekreftet sin mistanke, kjøpte eiendommen Havernesse, som her eiendommen heter, som heter Ness, som går til Selbusjøen. Så bygget den det bygget vi nå står i. Vi står forresten i hans potetkjeller, det er noe annet. Så bygget her, etablerte Selbus første handelssted 1850, med kong Oskar den førstes godkjennelse. Såpass, ja. Yes. Slik at det er litt sånn kongelig over oss alle, som er her, liksom. Jeg legger jo merke litt til det, at det er jo litt stas her. Og... Ja, det må ikke snakke. Men du er jo litt kongelig og alt det, men du kom jo til Selbu, men det var jo ikke 1850. Det må jo skje litt mellom her. Ja, du må huske på det, at det er et mellomspill her, da, fra vi etablerte hotell, og til at han Birk var her og sånn. For i Birk sin tid så var det også generasjonsskiftet. Og det foregikk jo ting, ikke sant? Og bedriften til Birk var i ca. 70 år. Så i 1915 så var han junior Birk. Tvunget til å selge av økonomiske årsaker.
Og da ble det overtatt av Selbu tuberkuloseforening, som i 1916 åpnet et stort og flott sanatorium her for tuberkulosesyke. Og så var det det frem til midt på 50-tallet. Da var heldigvis sykdommen borte, og så ble det gjort om til sanatorium i regi av Selbu Sanitetsforening, men deretter også Selbu kommune og videre fylkeskommune osv. til det var helsesenter. 1987 stod nye senteret ferdig frem i sentrum av kommunen, og så ble vi jo forespurt av kommunen om å se mulighet for å utvikle hotellvirksomhet her. Og her har vi stått med begge fotene i klisteret siden da. Ja, vi leide av kommunen i starten, og så kjøpte vi det først på 90-tallet i et samarbeid med flere, og utviklet og bygd og stått i. Det er sånne grove trekk. Men det er en helt fantastisk historie. En annen ting er jo det at vi skal jo faktisk lage noen program i vinkjelleren. Det er første gangen vi har gjort, så vi skal prøve å holde fingrene innen flaskene så godt vi kan. Kanskje litt opp i sausen. Men jeg skal bare si to ord, nemlig Selbu Blå. Følg med. Velkommen til Kort og godt. Mitt navn er Robert Mære, og siden av meg har jeg med bestekompisen min, og blåmuggelsker Lars-Erik Vesterdal. Velkommen! Takk, takk. Vi er i Selbu, og i Selbu har de en ost som heter Selbu Blå. En fantastisk bra muggost, laget på kumelk, som er litt mildere enn type roquefort og gorgonzola og sånn, men det er veldig sånn lett og lik, og kan brukes til utrolig mye forskjellig. Nydelig! Masse muligheter, men akkurat nå så skal vi lett få spille sånn hovedrollen i en god salat. Det tror jeg vi. Men vi skal lage en type vinaigrette, en saus. Lake. Med sukker, eddik, valnøtter og olivenolje. Så begynn å smelte litt sukker i en kjele. Skal det bli litt sånn lys karamell eller noe? Ja, vi skal ikke ta den mørk, for da blir den litt for... på en måte for besk, for bitter. Ja, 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 ja. Men når du ser at den begynner å bli sånn gylden, da er den god. Du skal koke ut med sherry-eddik. Blåmuggost og sherry og portvin og sånn. Det er en sånn perfekt kombinasjon. Spørs om det kanskje blir med en liten sånn i bobilen, ikke? Eller blir det en liten smak? Det er ikke umulig det, nei, min gode venn. Sånn, det går jo fort på induksjon. Karamellen var på plass. På med eddik. Det skal du koke ut. Den er litt stram, den er den. Den lukter jo ekstremt. Ja. Det er jo det som er med rå eddik, at det blir... ja, det blir ekstremt. Hvis vi kaller det eddiksurt, men når du koker, reduserer, så får du bort denne surheten som fester seg lengst bak. Ja. Den skal du ta med. Sånn, vi skal ha litt honning i. Hvorfor har du honning i? Er det sukkeralibiet? Jo, men det er godt med noe som er seikt. Hvis du ikke har honning, så kan du bruke ordentlig lønnesirup, men helst ikke sånn vanlig sirup, skal jeg si, for det er på en måte bare sukker. Ja. Det må ha en litt annen karakter enn bare å være ekstremt søtt, da. Så her, da. Her vil du jo skykke den ganske fort. Å, det er den slo! Ja, her er rock'n'roll, da. Ja, her blir det våkna vi til. Sånn, valnøtter. Det synes jeg er litt sånn nøtten over alle nøtter, da. Ja, det er kjempegodt, ass. Lite karbohydrater og enormt mengder med fett. Du hadde jo en flott sammenligning her med at hamster er også glad i deg. Ja, det er jo den grunnen til at hamster har spist nøtter før vinteren, liksom, for da skal vi tjukk. Sånn. Hva fyller du, tenker du? Trenger bare å... Egentlig så har jeg ikke gjort det heller, men greit å bare dra kniven igjennom en gang, så det ikke blir for store biter. Så her. Det er veldig godt, det er, ass. Det er fantastisk. Det er kjempegodt. Og så oppi... Sånn. Det her. Der, ja. Så her, du. Sånn. Og så har du litt god olivenolje. Der. Der er... Artig at du inkluderer meg såpass tidlig i programmet med å få lov til å... Du vet, du blir så flink, vet du. Ja, det er det... veldig god på å skjenke olivenolje. Det er kanskje en av de aller, aller, aller beste i downtown den gangen på det. Og det er ikke noe å si, det jeg mener, faktisk. Ja, takk skal du ha, altså. Bitter litt salt. Den har jo gått 20 år i lære og fortsatt ikke fått svennebrevet, så jeg er jo litt utvilig egentlig hva du mener med det når du sier hver gang. Normalt sett er det 2 år, eller 1 år. Så her, altså det blir en saus, men det blir jo en sånn veldig garnert saus, men
Veldig kraftig smak, masse sukker, honning, valnøtter, eddik, olivenolje. Kjempegodt. Det var alt som er godt opp her da. Det er jo det. Her skal vi, lage en kjempeenkelt salat sant, med norske epler, litt stangselleri, fine salatepler og raust med den osten. Kanskje hele osten oppå. har du en tallerken, Robert Mare? Alt med meg en tallerk. I dag har jeg valgt en klassisk hvit tallerk for å få fram blåfargen. Veldig bra. Ja, ja. Oh. Det er jo en perle. Jeg må se det. Skulle vi egentlig bare løfte den her og så servert den, vet du? Jeg har bakt hele greien. Blå er gullet. Det som er kult med en osten her, er fra Selbu, og du får kjøpe den hele landet. Det synes jeg er bra. Tøft. Til og med på Kiwi. Blant annet, ja, her i Selvø. Tøft! Salatblad. Bare revet, eller vasket, ferdigvasket salat i en sånn pakke. Litt olivenolje på. Nå synes jeg du var grådig for en gang slutt, men du skal kanskje dandere inn etterpå. Ja, det kjenner jeg meg rett, så blir det en sånn liten touch etterpå. Så her, du. Sånn. Vi malte epler. Norske epler. Så her, du. Jeg vet jo, når du et epler, så et du absolutt alt, du. Jeg et alt. Det er ikke et pepper. Det er den stelken her. For den liker jeg. Men resten heter jeg. Kjerne av hus og alt. Hele boligen. Fiber, vet du. Fibermenneske. Sånn, bare kuttet epler i... Stava. I stava, det er du veldig glad til. Det har jeg sett merkevaren. Når du bruker røde epler i mat, så må du kutte den og spise den. For det her oksiderer fort, det blir veldig fort brunt. Og hvis det liksom den, gløden, den delikate fargen. Stangselleri. Oh. Enten så elsker du det. Eller så hater du det. Men du kan lære deg til å tilføre kjærligheten til den grønnsaken her. For jeg hatet det før, vet du, dette er det beste jeg får. Ja, det er godt. Tenkte du egentlig da bare å legge hele osten oppe her nå? Jeg tenkte å smake litt på den. Vet du, dette her gleder meg så gærlig til, altså. Så det som jeg ikke liker da, det er hvis han tar sånne store, flotte oster, og så bare sneier dem av en bit, og det er så respektløst. Du må skjære sånn fint, ryddig. Behandle med kjærlighet. Kakestykke, sånn stramt kakestykke. Og hvis du ikke har en sånn også, så kan du få kjøpt et ferdiglaget kakestykke. Det var litt magre her, tror jeg. Det var det under. Det kommer jo i forskjellige formater her, da. Og jeg kan bare dra en kjapp historie til første gang jeg har spist blommekost. Da gikk jeg kokkelæra, og det er nøyaktig 20 år siden jeg tok kokkfagbrev i uka her, faktisk. Da smakte jeg blommekost. Jeg husker ikke om det var rockefål, eller om det var noe mildt, eller hva det var. Men det jeg husker, det var at de som spiste det, syntes det var godt, de måtte være syk. Ja, ja. Det. Så forferdelig fælt, syntes jeg det var. Nå, 20 år etterpå, så er det liksom, dess mer det lever da, dess mer modent det er, dess mye å nippe nesten til ammoniak. Altså, det er helt fantastisk. Hvem var det som fikk deg til å spise det litt oftere enn hva? Ja, men det var jo når du begynte å jobbe på kjøkken, og ja, du skal få litt av den. Men når du begynner å bruke mat og sånn, og på en måte satt pris på de egenskapene jeg har da. Det er jo salt. Jeg har jo også et forhold til den blåmuggen, og vi hadde jo på brødskiva på slutten av 70-tallet. Og de lærde de stridde seg om det var rockefår, eller om det var en alternativ oppe her da. Det har vi kranglet seg galt med, og det er ikke bare å google dere. Det er ringt muttra i stedet for å få hut og uttale seg med dette her. Og, men jeg står tvil om det vittneutsanget her. Ja, heldigvis har vi google nå da, så vi slipper noe... Noen store kranger inn i bobilen etterpå. Så vi vet noe hva vi skal gjøre i kveld. Da skal vi krangle om, fanns det rockefår på Levanger i 1973? Og vi skal spise opp hele den delen der, så det lyser blått av oss i morgen til. Det blir ikke rød på snuten, vi er blå på snuten. Sånn. Så delikat da. Ja, det er... Den vinaigretten vi lager oss da. Oh. Men det, altså... Jeg vet jo, du er veldig glad til mye syre når du helper meg her, og du bruker enten ta en lime eller en citrus, og så tar dere healing-fingrene dine over, og så bare voilà. Mm. Men, her er jo kanskje en liten utfordring oppe her. Ja, hvis du har smakt blåmugg, ost og sitron, det, for meg i hvert fall, så blir det veldig sånn feil. Det blir en sånn metallisk smak. Litt sånn kjemisett.
fra 80-tallet. Det har jeg smakt aldri på. Det hender at det smaker. Det ligner med en sånn metallisk smak som jeg ikke synes er god. Mm. Men du kan bruke eddiksyre, men da må du balansere med sukker. Ja. Hvis du spiser blommegost og smaker på enten portvin, kanskje sherry, eller en søt, kald hvitvin, så det er en sånn kombinasjon i min verden, som en sånn ultimat kombo. Og hvis du da virkelig har tenkt at du skal ha julaften helt utenom sesong, så tar du en nydelig pepperkake under Selbu blå, og en søt hvitvin, og så er det bare en ting å si. Da ble det julaften i september. Og gjerne litt marmelade også. Du får noe søtt bare med pepperkake under. Magisk godt. Har vi med syltetøy inn i bobilen, tror jeg. Dere blir, her blir Selbu blå mugg aften i kveld, altså. Sånn. Litt bare sånn kress opp på toppen. Det er ikke å overdrive. Nei, for det, gullet må frem, må du huske på. Gullet skal hjem, noe som heter. Så her. Og så siste touchen her. Sånn, en ordentlig god høstsalat med salatblad, norske epler, stangselleri, en vinaigrett på sherryeddik, litt honning og masse valnøtter. Og ost fra Selbu, Selbu blå, her i Selbu. Velbekomme! Kort og godt presenteres av Frosta, Bobil og Caravan, din spesialist på campingvogner og bobiler. Du finner oss på Frosta og Røros. Selbu Sparebank, lokalbanken med kontorer i Selbu, Tydal, Stjørdal, Malvik og Trondheim. Rørosetta, skreddersydde kjøkkenetta litt utover det vanlige. Og Selbu Byggetre. Din leverandør av Selbu-hytta, Selbu-garasjen og bygningselementer.